Hallo folkens, og hjertelig velkommen skal du være tilbake til en ny video. I dag skal jeg gjøre noe jeg aldri har gjort før, og det er en smakstestvideo av amerikansk godteri. Jeg har en kamerat som er et år i USA nå, og det er Marius. Tusen hjertelig takk til Marius, kanalen hans ligger i beskrivelsen, og det samme gjør Instagramen hans. Så gå og følg han på både YouTube og Instagram. Han har sendt meg hele den pakka her med godteri, så derfor bare åpner jeg med en gang. Oi, oi, oi. Ok, det første jeg ser er reklamepapir fra USA. Herregud, du sendte ekstremt mye. Fy søren. Ok, det første han sendt er Cheetos Crunchy. Og så har han sendt hva er det her for noe? Hot Tamales? Jeg vet ikke hva det her er engang. Det er spennende. Og så har han sendt meg Reese's Pieces Peanut Butter. Det er spennende, altså. Jeg har aldri sett noe av det her før nesten, altså. Og så har han sendt meg Butterfinger Bites. Det selger han på Nordby og Butterfinger. Det er veldig godt, det smaker som Snickers. Og så tenkte jeg meg at han kom til å sende meg Skittles. Dette er så amerikansk du får det til, altså. Han har også sendt meg Hershey's, jeg tror man sier Hershey's Milk Chocolate. Jeg har ikke peiling. Jeg uttaler sikkert alt feil, men as American as it gets. Og så har vi Jolly Rancher Hard Candy. Det er sånn drops karamell ting, tror jeg. Og sist, men ikke minst, Pringles. Han har sendt meg, seriøst? Pringles med cheeseburger-smak. Cheeseburger Pringles. Oi, ok. Og den var ganske knust da, fordi tollen og posten og sånn. Det tok ganske lang tid å få sendt dem. Og så sendte meg Kicking Chicken Taco. Og barbecue chicken. Herregud. Du får det ikke så amerikansk som det her, ass. Hva er det her for noe papir, da? Les dette først, ok, whoops. Den lå nederst i pakka, sorry for det, Marius. To quality muffin erling. Nei, la oss holde det på godt norsk. Her har du to pappesker med godteri og chips fra USA. Noe ser nok litt kjent ut, men med nærmere undersøkelse tenker jeg at du blir litt overrasket. For å håpe hvertfall noen faller i smak. Jeg har selv smakt alle disse, og har fallen in love med noen av de. Se som 8-9 måneder. Vennlig hilsen, your American buddy for the year, Marius. PS har teipet fast en liten souvenir fra USA bakpå dette arket. Ok. Og så har han tegnet en pil. Åh, så kult! Oh my god, Marius, you are the best. Han sendte meg en dollar. Så ekstremt kult, den skal jeg ta vare på, altså. Jeg har alltid hatt lyst på, ja. Altså, dette er dritkult. Tusen hjertelig takk, Marius, dette setter jeg stor pris på. Fy søren. Nå skal jeg ta et bilde av det her, før jeg begynner å og spise alt sammen, fordi det her er ekstremt kult. Ok, jeg tror jeg skal begynne med Jolly Rancher Hard Candy og se hvordan det er. Åh, for en lukt. Det er mange små karameller. Jeg prøver watermelon. Dette er så sykt kult, Marius. Fy søren, den var ekstremt god. Jeg føler meg amerikansk med en gang. Det var en Jolly Rancher, tror jeg den het. Og da tror jeg vi går over til neste ting. Hot Tamales Fierce Cinnamon Flavored Chewy Candies. Dette ser ut som sånn fyrverkeri-innpakning. Brått så er det fyrverkeri i det greiene her. Det ligger løst oppe i boksen. Det er ikke noe Norge hadde gjort. Det er sånne store piller, og det er mange av dem. Og det lukter kanel. Da skal jeg smake på en sånn. Her har jeg en. Åh, den var veldig, veldig sterk også, den. Vi går videre. Cheetos. Made with real cheese. Her er det ikke noe fake. Så da prøver jeg. Åh, det lukta
Det lukta sånn veldig god ostepopp. Jeg prøver meg på et par igjen. Skal se her. Fy søren. Ekstremt godt. Jeg burde kanskje ha ratet de greiene her også. Så fra nå så rate jeg da. Jeg gir den her 7 av 10. Fy søren, Norge må skaffe seg de kanelpillegreiene. De er 4 av 10. Jolly Rancher, de er 9 eller 8. 8 av 10. Det neste vi prøver da, det er Skittles. Den har også, den smakende grape, green apple, orange, strawberry og lemon. Og det ser ut som non-stop greier-ish. Det er det samme man skal lukke den opp, jeg vet ikke. Jeg fikk litt høl oppe i hjørnet da. Der har vi en. Her kommer det noen flere. Sånn her ser dem ut. Vi har en grønn. Den skal jeg smake på nå. Oi, jeg trodde den skulle være så harde. Å fy søren, lemon var dritgod. Nei, jeg er 8 av 10. Det var kjempegodt. Vi går over til Butterfingers Bites. Actual size vi har på bildet her. Så store er den faktisk. It's the same crispity, crunchity peanut butter taste that you love in a Butterfinger bar. In easy to share bite-sized pieces. Ok, nå tror jeg de her har blitt litt misformet i toll og post og varme og kulle og alt som går an. Men det så ikke akkurat ut som på bildet. Det var som jeg husket det. Kjempegodt. Den får 8 av 10 den nå. Norge har mye å lære av USA sine godterivaner, for å si det sånn. Hershey's Milk Chocolate. Små fine biter, det liker vi. Så let's test it out. Åh, det lukta som sånn kakepynt sjokolade. Jeg synes den var veldig god. Jeg gjør også den 8 av 10, den var kjempegod sjokolade. Vi hopper rett over til Reese's Pieces, peanut butter candy in a crunchy shell. Shell blir det kanskje, ikke. Shell blir det. De har også dem løse oppe i boksene, i eskene. De var mer non-stop-aktig i konsistensen, i hardheten og sånn. Men man smaker klart at det er peanutsmør. Peanutsmør? Peanut butter? Ja. Jeg tror de gir den 6 av 10, eller noe, ja, rundt 6 av 10 igjen. Åh, jeg klarte det. Jeg har liksom aldri klart å kaste godteri inn i munnen før, og nå så bare går det. I think it's the American effect. Jeg kjenner at jeg begynner å bli ganske mett og litt smålig kvalm. Vi har alle disse Pringles-greiene her igjen. Så jeg skal begynne med cheeseburger. Jeg vet at det finnes pizzasmak, men cheeseburger, det visste jeg ikke. Altså, de ser ikke så fine ut fordi de er ganske deformerte etter posten og sånn, dem også. Men det lukter burger av dem. Det smaker McDonald's. Så sykt rart. Dere tror sikkert ikke på meg når jeg sier at det smaker cheeseburger, men det gjør det. Det var ikke favoritten, så jeg gir den 4 av 10. Spennende, det var det. Vi tar Kicking Chicken Taco next. Oi, oi, oi. Det lukter taco. Jeg blir like overrasket hver gang, men det lukter taco. Hvordan får de det til? Det smaker akkurat som taco. Jeg skjønner ikke at de får det til. Jeg gir den 5 av 10, men altså, det er ekstremt rart. At de får til å legge liksom alle disse smakene inn i et flak. Det smaker både kjøttdeig og tacosaus, og det smaker paprika og agurk også liksom. Det smaker grønnsaker og kjøtt og alt som går an. Det er rart ass, det jeg skjønner ikke. Det blir veldig spennende å teste Bourbon Barbecue Chicken. Det blir også spennende. Oi, det lukter grillsaus, hva heter det? Marinade. Ja, det smaker grill, men den var ikke noe spesielt god, synes jeg da. Så jeg gir den 3 av 10. Den fikk dårligst. All in all, ekstremt godt alt det her. Mesteparten, mener jeg. Tusen hjertelig takk til Marius, som har sendt meg alt det godteriet her.
Tusen, tusen hjertelig takk. Sjekk han ut. Det ligger linker til han i beskrivelsen. Dette er det mest gavmilde som noen gang har skjedd, må jeg si. Helt ærlig. Det setter jeg kjempestor pris på. Jeg håper du har likt denne videoen her. Jeg anbefaler, hvis du er i Amerika, å kjøpe det greiene her, for det var spesielt og veldig godt, mye av det. Tusen hjertelig takk for at du så på. Dette har vært kjempegøy. Jeg håper dere likte det. Abonner hvis du ikke har gjort det, og så snakkes vi i en annen video. Ha det bra! Åh!